Historier fra Bibelen. Jesus i tempelet. Dette er Jesus. Heio! Guds sønn og verdens frelser. Jesus ble født i en stall i Betlehem, for det var ikke rom for ham andre steder. Etter at Jesus ble født, tok hans mor Maria og Josef Jesus med seg til tempelet i Jerusalem. Der var det en mann som het Simon, som elsket Gud. Gud hadde sagt til Simon at han skulle få se frelseren før han døde. Når Maria og Josef kom til tempelet, var Simon der. Når Simon så Jesus, tok han ham i armen sine og velsignet ham. Han visste at dette var barnet Gud hadde lovet skulle redde dem alle. Maria og Josef ble forundret over hans ord. Det var også en kvinne som het Anna i tempelet. Når hun så barnet som Simon holdt, og hørte alt han hadde sagt, takket hun Gud og fortalte alle at frelseren var kommet. Når alt var gjort som Gud hadde sagt, dro Maria og Josef hjem til Nazaret. Jesus vokste opp. Han ble sterk og fylt av visdom, og Guds nåde var over ham. Hvert år dro Jesus og foreldre hans til Jerusalem for å feire påske. Når Jesus var 12 år, var han der på samme måte som alle andre år. Da høytiden var over, og Maria og Josef dro hjemover. Jesus! Jesus! Har du sett den? Skjønte de at Jesus ikke var sammen med dem. Så de vendte tilbake til Jerusalem for å finne ham. Så høy, hit Jesus! Har ikke sett den! De lette overalt. Jesus! Ikke Jesus! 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 Etter 3 dager så fant de ham i tempelet. Jesus satt blant de religiøse lederne. Han lyttet til dem og stilte spørsmål. Jesus! Hei, mamma! Da Maria og Josef fant ham, sa de, hvorfor gjorde du dette? Vi har vært så redde og lett etter deg overalt. Jesus sa, hvorfor lette dere etter meg? Visste dere ikke at jeg må være i min fars hus? Men de forsto ikke hva han mente med det han sa til dem. Så Jesus ble med dem hjem. Se senere! Ha bra, Jesus! Til Nazaret og var lydig mot dem. Og Jesus gikk fram i alder og visdom. Han var til glede for Gud og mennesker.